What? Disjointed. What? Der er Har du kommet inn? spotlane. Har du Ja, kommet ikke. inn? Nei. Ja. Lurer Er det? på Er det alle større Darius fots? What is this? Det blir ikke gøy for dere, altså. Jeg tviler bare han er en ekte CG. Hvem? Darius. CJ Wollaoksen? Sikkert fra Spasi. Course. Men han er ikke en av de ekte, tror jeg. Nope. Black Death Bin. Vi hadde samme farge. Ja, det er Darius og Alice. Oi, er han blitt reworka nå? Hvem? Darius. Glitz. Det kommer sånn ring rundt før han slår. Jeg bytta litt på tingene hans. Sånn. I haven't hit a single grab.
Nei, jeg hadde ikke. Jeg hadde ikke mana. Hvis vi får en gangbot nå, så er det går ikke da, men da hadde det alt vært rett. Jeg sitter litt livet. This is some next level place. Not. Hvorfor er ikke de innenfor? Sliter dere, eller? Egentlig ikke. Herregud. Halvor. Halvor. Red. Blue, nei. Ink. Jeg kommer! Jeg kommer! Flink, Christer. Okay.
Alvor? Jeg kommer igjen. Nei! Oh my god. Ja, ah, nice, nice. Ah, jeg failflasha igjen. Jeg så det. Det var litt morsomt, for vi hadde ikke sjans til å ta meg. What? Hva slags begge var det? Hva skjedde? Jeg skulle ku med klonene mine, og så gikk de inn i meg, så forsvant de, og så kunne jeg ikke bevege meg. Ok. Wow! Den gikk faktisk så langt ut for å ta meg. Hva da? Dragen? Ja. Jeg stod der. Jeg er bot missing. Jeg har kommet igjen. Ah, det er der, ja. Han døde i lufta. Jeg hadde lyst på assist, skjønner du. Har du ult? Jeg? Jeg, ja. Nei, jeg har ikke ult. Wow. Wow. Hva faen? Er det ingen som klarer å treffe den busken? Jeg prøvde ikke å treffe busken. Hva? Jeg skulle se om det gikk rundt veggen. Men jeg har ikke mana, liksom. Jeg er plen kul. Ja! Wow! Nå kommer jeg ha liste her. Jeg kan hjelpe deg liksom, men jeg har ikke noe mana. Ja, han hadde ikke drept meg liksom. Nei, det er ikke. Havo, get away! Ah, det er egentlig sykt smidt det. Ah, han skal ha det da. Jeg kommer. Aha. Smid. Rekt. Ja. Det var ikke så mange andre utveier der. I'm coming. Faen, jeg go, go, go. Ja, no.
Skal du ta Drain? Men hva det? Darius, ja. Ja, prøv. Nei, du. Blablabla. Skal jeg ta Diana, Diana. Det ikke så lett. Jeg har ikke noe å gjøre på min. Nei, så slår han meg da. Ja, jeg har ikke mana. The battle boss is dead. Har du prøvd på Christer? Jeg vet ikke. Han der loka. Jeg kommer, jeg kommer. Gå, gå, gå. Ok, så du teaser. Pop! Åh! Kom her! Kom her? Kom her! Åh, åh, fuck. Nei, gå, la han gå på, la han gå på. Bomma. Løs blø! Lol. Wow. Jeg feilet så hardt. Ja, du fikk det. Ja, du nailet feilet. Det er så deilig at turret min får kill, eller gold hvis den dreper ting. Faen, jeg var stønnet! Åh, så syk lane. Den aktiverte seg selv når stønnet gikk over. Det var litt teit. Jeg synes ikke den burde gjort. Og du mistet handen din mens etter du bledda? Hæ? Eller nei? Nei. Ikke sant, jeg skjøyt grabben mens jeg var stønnet. Og så gikk sånn 3 sekunder og så skjøyt den. Bare jeg bare lurte på skinnet. Jeg mister denne kloa. Ja, du gjør det? Ja. Ok. Det var det jeg tenkte på. Nå har ikke jeg smite, men... Nei, det er ikke det gjelder. Jeg har det mange. Go, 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 ikke la de ta den. Nei, jeg hadde ikke smite, sa jeg. Og så kom... Nei, dere må drepe dem, da. Nida. Hallo, jeg kom inn! Skal jeg ta det? Nei, faen. Jeg vet ikke. Nei, vi kan ta det. Hvis de går inn på deg, så ulter jeg bare. Håkon! Han luka da. Han var liksom ganske smart. Jeg vet ikke. Jeg vet jo.
Ha det. Å, der er Alistar. Å ja. Au, det gjorde skikkelig vondt. Hei sånn. Skal vi ta det? Jeg kan ulte inn, liksom. Hvis du ulter inn, så kan jeg grabbe ut. Ja, det kan jeg ikke, for du venter. Ikke lenge nok. Åh, du tok det fra meg. Ja, du hadde ikke tatt noe av det. Når de andre kommer, da blir vi stikket, for da ellers så dør vi. Nei, jeg bare sponsorer ut med en de kommer. Au. Not worse. Det var din, det var en død halvår. Nei da, jeg bør passe meg. Det er litt kul recallings-animasjon. Jeg har ikke sett den. Jeg tar ut spillet bak ryggen min, og så blåser jeg på det, og så tar jeg det tilbake igjen. Hva ser du da, gjør det? Ja, ja. Ja, lol. Let's get this. Oi, jævlig. Ah, jeg tror den eksosten hjalp litt. Ah! Den eksosten må ha vært ganske viktig der. Jeg velger å gi meg selv æren for det. Nice.
Inhibitor. Ah! Ulta du foran? Mhm. Er det... Det var veldig kill-secure potential. Hvis det sjokk blir det. Åh, Jesus Christ, det var mye damage. I want them key. Kister hatt. I want key. Ulta. Jeg har ikke hos meg til engang. Oh. Oh, watch me, watch me. Jeg vet ikke. Jeg tror det er fordi han er honorable player eller noe. Nei, vi need to take Yasuo. Nei! Vi don't need nothing. Oh my god. Selv om jeg er Thornmail, så tar den jævlig mye på meg. Hei! Jeg trenger litt hjelp. Kom igjen. Please. Det er en ballfight. Do something. Den er det Titan-gave, og... Nice! Very nice! Den var da? Du trenger mer HP da. Titan's Hydra. Hette! Wow! Going straight to the bank with this. Ja, de var da der. Så det. De kommer. Topp. Jeg har ikke ult før om 30 sekunder, altså. Så jeg får ikke gjort så veldig mye. Eller jeg får ikke. Igjen. Gå på da. Er du helt gal, eller? Ja. Før jeg suger og pusher. Og det her kan jeg ta alene. Men du brukte veldig lang tid da. Jo da. Men jeg kan ta den. Åh! Jeg vil ha den.
Jeg skal... Åh, oh, kom, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Åh. Bra. Du kommer fra ekstremt langt unna, da. Ja, men jeg kommer. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Kommer, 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 kommer. Oi, jeg kan ta den. Jeg trenger mye gull, ass. Jeg er jo. Jeg er blakk. Det tydeligvis vi tar da, hva gjorde dere? Ta det. Han kaster skal du. Ja. Jeg kommer med. Gå på da. Skal jeg gå på? Mhm. Bra. Where is everyone? I cannot see. Du gjør sky med denne sånne greiene med. Ja, det er helt vildt. Her er det ulten din. Mhm? Nei, det er ikke ulten. Hva sa du for noe? Det... Hva da? Du sa noe. Det er bare at jeg gjør det. Ok, ja. Nei, ha det! Nei, fuck it, altså. Jeg trenger... Hvorfor løper jeg så fort?! Han har mobility. Nei, han ikke. What? Det kommer, ja. Ta grabben vekk fra meg! Ja, takk! Nå kommer han aldri ta meg i stedet for, da. Han feilet. Neida. Han løper sykt fort. Ja, men jeg slår bare ned som faen, da. Han løper helt sykt fort. Han gjorde det. 465 i movement speed. Han har jo bare movement speed diatems, da. The chase is useless. Ja, Bron. Bron. Ah, det er demme, sa det ikke det? Jo, du gikk jo rett inn da. Ja, men de kan se deg fra siden også. Kan de? Ja. Nå gikk den vekk da. Nå kommer de. Jeg rekker det. Det var bra å svipe nå. Jeg liker hvordan jeg gjorde det. Jeg har latterlig damage. Mye AP har du da? Nei, der er han, ja. Jeg gikk på. Ja, det var verdt det. Første dev. Jeg kjeder meg så hardt nå, ass. Prøver du
seriøst å chase meg når det så mange her. Det var Vase Ignite. Bør jeg kjøpe Dead Man's Plate? Nei. Tar det som nei. Nei. Jeg liker Hell. Wow, hva skjedde der? Grabbing ble jævlig lang. Easy. Potatis. Potatis, potato. Havre, er det potatistid? Mhm. Er det på tide med poteter? Ja. Det er sykt perfekt. Maisen min varte akkurat gjennom hele fadderperioden. Det er den beste fyllesykematen. Helt insane. A pluss. Jeg burde fått S. Jeg fikk S. Hæ? Du døde jo 8 ganger mer enn meg. Ja, altså drepte jeg en del flere. Jo da, men... Se på damage, delta champions. Ok da. Greit.